What? Ok gutta, velkommen tilbake til en ny video. I dag er det en ny garasjevideo. Og vi skal montere denne skjønnheten her. Her. På den svanen her, jeg har ikke kjøpt ny svane, jeg har kjøpt bare en ny endelsløs. Eller en ny lyddemper. Så det her blir nok ikke så lang video, men her ser dere hva potta ser ut som akkurat nå. Jeg tror ikke dere trenger å høre lyden, fordi dere har hørt lyden masse allerede i videoene mine. Så da er jeg spent på å se om dere hører noen forskjell. Vi kan prøve å starte sykkelen litt, og så angrer jeg på at jeg ikke gjorde det stedet, fordi da var det ikke noe masse dritt her inne, men det er det nå. Så ja. Men let's go, jeg skal ta det med på prosessen av skiften, så skal vi se hvordan det blir. Jeg tror det blir jævlig nice, så jeg gleder meg som faen. Vi har for det første en silikontube, eller jeg vet ikke hva det her er for noe, så jeg skal kalle det den gang. Men ja, det er i hvert fall inn her det skal. Og så har vi to skruer i de hullene her, det er derfor jeg hører det kåpne. Så her har vi to skruer som vi skal skru ut, og så er det bare å ta i dømperen. Og så er det å sette på ny. Så jeg gleder meg til å ta det med så mye som mulig gjennom det, men det er ikke så mye å gjøre, så jeg vil bare vise dere hvordan det blir også. Ok gutta, da har jeg fått tatt av gummin fra originalpotta, så til gummin over her, så jeg skal bare ta på svana, eller bare døtten på svana, men først så må jeg bygge den kostene som er her for festene, for de kommer uten noe på. Så jeg må ta ut der, jeg kan vise dere kjapt her nå. Men i hvert fall så skal de... Den svarte her skal inn i hølet her. Og så skal det være, hvis de er like, det er de ikke. Skal vi se, jeg tenker at den skal være bak. Sånn. Sånn, så da blir festene sånn her da, vet du. Men først må jeg bare få den inn her, og så skal jeg filme mer når jeg har fått tatt den inn. Ok, så har jeg fått montert gummien. Oi. Som dere kan se her, jeg bygde bare en flattrekker, men det var litt vanskelig å få inn. Så jeg bygde bare en flattrekker og bare døtte av dem inn. Så nå er de inne, og da skal jeg opp dem her. Og jeg er ikke helt sikker, men jeg ser på en måte, det er to forskjellige greier på dem, så jeg tenker at den her skal være bak. Og så skal den her være foran, siden det er sånn hørt, det er skrua. Og så var det skiver på skrua, så jeg... Sånn, så da jeg satte på den her, jeg satte på gummien, og alt skal være klart, og bare døtte den på svana. Så let's go, jeg skal prøve å få den på svana, jeg klarer ikke å filme den, men jeg skal filme den jeg har fått den på, det er bare døtte den på, så det er ikke så veldig mye å filme egentlig. Det er ubeskrivet hvor fucking jævlig deilig en pott her, å fy til helvete. Akkurat, så det er ikke noen forskjell på lyden nesten. Gi opp det grønne her, ja. Satan. Thumbnail. Satan i helvete. Dette er faen meg drøyt, ass gutta. Men ja, uansett, dette er videoen for i dag. Den ble kort, men den ble fucking nice. Jeg er litt usikker på hva som kommer fremover, fordi jeg har ikke noen planer. Men husk, legg inn en like, kommentar og subscribe, så snakkes vi i neste video.